jeg ser ut som Volvo, det der motsatt han hadde. Bare på grunn av at jeg så en jævla svenske. Ja, han får jo brukt den samtidig, ja. Så det, han bare drar dem etter hverandre. Kommer Volvo, det er det jeg visste. Det var bare litt uvitt, hvis da. Thank you.
Thank you.
Det er viktigere enn at den står der, ja. Ja, jeg må få mat.
Mm-hmm.
Thank you.
Ah.